Drømmer du om et luksuriøst liv med fantastisk sjøutsikt? Da selges det nå en herlig eiendom I Stangvik, nærmere bestemt Stangvikveien 677. Her møter blikket en lekker og pent opparbeidet eiendom med flotte detaljer. Utendørs kan eiendommen by på både garasje med lagringsplass og et romslig og innredet stabbur. Nyt herskapeligheten I denne spennende villaen. Huset har blitt gjennomgående renovert over flere år og har god standard. Innendørs møter vi en trivelig hagestue med TV-krok. Dette bare en av fem stuer. Det rikelig med plass til servering og gode selskap I spisestuen. På det lekre kjøkkenet kan du la kreativiteten blomstre. Villaen kan blant annet tilby et bibliotekrom, hobbyrom, ballerom, hele 9 bad og 12 soverom. I underetasjen finner du også en stemningsfull bar og en lekker peisestue. Ute kan du nyte dagene med utmerket utsikt over sjøen. Vil du vite mer om eiendommen I Stangvikveien 677? Ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454 99 060 eller annbjorn@viseeiendom.no.